Velkommen til dagens forelesninger. Vi fortsetter der vi slapp i går med begivenheter og delmengder. Og før vi starter så vil jeg bare si følgende ting. Det da at i dag er det torsdag 9. januar, så da håper jeg og tror at dere har sett gjennom disse tre første videoene. Det er det som er poenget. Selv om fem spørsmål, sannsynlighetsmodeller og tre aksioma står der nå, så er det såpass viktig at jeg velger å fortsette der. Selv om jeg egentlig tenkte at vi skulle gå rett på dette her nå for å følge strikt den planen som er under moduler i Canvas. Så kommer likevel, for det så enormt fundamentalt, så kommer jeg til å fortsette akkurat der, og så heller gå litt raskere gjennom så konkrete eksempler her etter hvert som vi kommer sjur. Så jeg kommer til å gå dit nå, og der kan dere se altså forelesningene fra i fjor. De er ganske fornøyde med både ionboringen, så det er dem som er grunnlaget, og det vi gjør her er på en måte en oversikt og ekstra ting for å sette det her sammen og for å oversikten, mens kanskje flere detaljer her. Så ser vi her at vi hadde et motiverende eksempel som vi så på sist gang. Begivenheten, nå er på side 14. Så alle kan slå opp der på side 14 i kompendiet. Så har vi begivenheten. Delmengda av, og hva er det der for noe? Jeg også husker hva tegnet der betyr. Si det høyt. Omega, ja, det er helt rett. Og hva er det omega betegnet i vår sammenheng i forbindelse med statistikk? Utfallsrommet, ja. Så omega er det hele utfallsrommet, hele verdensbildet. Så det kan vi kanskje skrive hvis dere setter en ring rundt utfallsrommet her nå. Så kan dere gjøre sånn som dette. Oi, sånn. Sånn, sånn, sånn. Og så tar dere sett der, og så skriver dere sånn at det her er lik omega. Og det er lik hele verdensbildet. Sånn. Hele verden. Dette er vår verden. Omegaen er vår verden, og ingenting annet ser vi på i forbindelse med statistikk. Så da må vi beskrive alt sammen. Skriv det øverst på side 14. Og hva som er verdensbildet vårt når vi har to terninger? Vi kaster to terninger og observerer, så er dette utfallsrommet. Dette er hele verdensbildet vårt, hverken mer eller mindre. Og vi har da, hvor mange utfall har vi? 36. Så det er 36 utfall. Og sannsynligheten for å få da en, for eksempel utfallet der, sannsynligheten for det der, er da lik 1/36. Så sannsynligheten for ett ditt utfall er bare 1/36 i dette tilfellet her, og vi har 36 mulige utfall. Så sa vi det her at dette eksperimentet har 36 utfall, ett for hver kombinasjon av terningene. For dette eksperimentet gir det mening å spørre om situasjoner som handler om mer enn sannsynligheten for selve enkeltutfallet. Med andre ord, vi skal spørre om fem spørsmål, eller 5+1 da, fordi vi tar med det første. Så er det sammensatt av flere utfall, blant annet. Hva er sannsynligheten for å få ett av utfallet i utfallsrommet, altså av S av omega? Hva er sannsynligheten for at du får minst en ener? Hva er sannsynligheten for at du ikke får en av enerene, og så videre? Så spurte vi oss fem spørsmål. Og hvis vi bare tar et eksempel på dette her, og så sa vi her at hva er sannsynligheten for at vi ikke får enere? Ja, men da må vi ta bort den første, disse der, og står igjen bare med disse. Og da har vi 25 utfallsrom som står igjen, og da ser vi her at sannsynligheten da, for eksempel da, P av spørsmål nummer 2, det er da lik 25 av 36. Hvordan måte var vi skrev det på i går? Er det noen som husker det? Hvordan måte var vi skrev det på i går? Vi skrev det på antall mulige, nei, antall totalt. Og antall mulige. Med andre ord, hva er det som er antall mulige? Jo, det er 25. Hva er det som er 36? Jo, det er antall totalt. Så dette her er faktisk bare hva for noe? Dette her er altså en tellesituasjon.
finne P av S1, P av S2, og så videre, er en tellesituasjon. Altså, vi bare teller hvor mange utfall det er for den begivenheten her. Og en begivenhet, det er en delmengde av det totale verdensbildet omega. Begivenheten er en delmengde av utfallsrommet omega. Og en delmengde, kan du gjerne si her nå, sånn som vi skrev her i starten på spørsmålet, på side, vi fortsatt på side 15, er vi her nå, hvis vi er på side 15, spørsmålene, og en delmengde, for eksempel av S1, S2, og helt opp til S5, det er lik mer enn bare enkeltutfall. Kan gjerne skrive her nå at delmengda, setter jeg en pil på delmengda, og så skriver jeg at delmengdene er mer enn bare enkeltutfall. Delmengda av det totale utfallsrommet er mer enn bare enkeltutfall. Og vi har 36 enkeltutfall her. Hvis vi nå skal spørre spørsmålet, S3-spørsmålet, hva er spørsmål 3? Hva er sannsynligheten for at summen av terningene er lik 7? Og da ser vi at det er disse karene her. 6, 1, 5, 2, 5, 3, 3, 4, 2, 5, 1, 5. Summen av disse er 7. Og da kan vi si her nå, hvor mange, hva er sannsynligheten for at S3 skal inntreffe? Jo, det er da hvor mange har vi. Vi må telle her. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og hvor mange har vi totalt? 36. Det her, akkurat det jeg skriver nå, kan dere skrive på for eksempel da, side 18, for eksempel, eller hvor som helst annet. Jeg skal skrive en setning her nå. Generelt kan vi skrive. Generelt, i slike situasjoner, sitt betyr altså situasjoner. Generelt, i slike situasjoner, dere kan gjerne skrive noe direkte inn i kompendiet, for det blir bare sånne små ting. Ja. Bra spørsmål. Er dette et kompendie på samme måte som matte du kan skrive så mye vil på eksamen? Ja. Same business. Så gjør gjerne det hvis dere har veldig lyst til å skrive på eget ark. Just do it. Men jeg anbefaler dere, for jeg skal bare skrive småtteri i sifra når jeg avviker og skriver ekstra tillegg sammenlignet med kompendiet. For dette her og dette her nå, det står jo i kompendiet. Men likevel så sifra at dere gjerne skriver det inn, og det bare er one-liner stort sett. Veldig sjelden er det mye tekst som jeg avviker med. Så dere kan gjerne bruke kompendiet og skrive rett inn, for det får dere med på eksamen. Og da slipper dere å ha to separate ting, men dere bestemmer da. Men dette kan dere for eksempel skrive på side 18, og skal jeg skrive det her generelt i slike situasjoner, kan skrives P av. Er dere som husker hvordan vi skriver det? Hva slags type objekt er det som skal stå inni her? Begivenhet, ja. Vi tar sannsynlighet av en begivenhet. Vi tar sannsynlighet av en begivenhet. Og hva slags type, og hva slags type objekt er det? Hva slags type matematisk objekt er en sannsynlighet av en begivenhet?
det en ny begivenhet? Det en matrise? Det en vektor? Det tall? Et komplekst tall? Hva sannsynligheten for en begivenhet? Hva slags type objekt, matematisk objekt det? Det en tall, ja. Hvis la oss ta, det tall mellom 0 og 1, det også riktig. Men da gikk du litt langt, men la oss bare si, vi skal si det ganske snart, men det et tall. Og det riktig at det tall mellom 0 og 1, det skal vi komme straks tilbake til. Men dette greia. Og det som gjør at, hvis du for eksempel skriver da at omega lik et tall, da blir det feil. For omega en mengde. Det her en mengde. Så det vi gjør, vi kan se på det nesten som en operasjon, da. Nesten som en operasjon, det ikke helt, det litt upresist, så jeg har lyst til å sette det i parentes, og dette står ikke i kompendiet, da, så da, slik at det ikke blir arrestert av det, men slik at det kan være en viss pedagogisk verdi i det. Operasjon. Så P-en der, kan vi se på sånn operasjon. Og da ser vi, hva det vi tar en operasjon på? Jo, vi tar en operasjon på en begivenhet. Og når vi tar en operasjon på en begivenhet, hva får vi da? Et tall. Her skal jeg ta andre eksempel på operasjoner. Det trenger dere ikke å skrive av. Dette bare en digresjon, så dere ser det. Ikke skrive av dette her. Hvis vi har en funksjon, bare en vanlig f av x. Hva kan være en operasjon her? En operasjon kan for eksempel være å derivere. Da tar vi en derivasjonsoperasjon på f-en. Og da får vi ut en ny funksjon. Så gjør vi en ting til. Operasjon 2. Hvis vi tar integralet fra 0 til 1 av f av x, dx. Hva får vi ut da? Hva slags type matematisk objekt får vi ut da? Får vi en mengde? Får vi en vektor? Får vi en matrise? Får vi et tall? Eller får vi en ny funksjon? Dette hadde vi på eksamen. På eksamen så skulle vi finne integral av en funksjon. Hva var det vi skulle få ut hvis vi hadde gjort rett svar? En ny funksjon eller ble det et tall? Et tall, ja. Med andre ord, hvis vi tar en derivasjonsoperasjon på en funksjon, for eksempel, hvis vi har f av x lik x i andre, sant? Så altså en derivert av x, x og vekk av 1. Hva en derivert av x i andre? 2x. Det fortsatt en funksjon. Ser du? Så det å derivere den der, fortsatt en funksjon. Så du tar inn en funksjon og får ut av den funksjonen. Men her da, her tar vi å integrere fra 0 til 1, og så får vi et tall. Så den har en annen egenskap, nemlig at da, når vi tar operasjonen integrasjon på en integrand og en funksjon f av x, så får vi ut et tall. Reelt sånn, hvis den der reell. Hva har dette med saken å gjøre? Jo, vi tar operasjonen i anførselstegnene, kan du si. P, og P står for, si det høyt. Probability, eller sannsynlighet da, på norsk, men probability. Og hva det vi tar probability av? Jo, en mengde, eller en begivenhet. Og hva det vi da får ut? Et tall. Og det det jeg vil at, det det som jeg synes viktig da, at hvis du gjør feil, hvis du får ut feil type objekt, hvis du da får ut en ny mengde, da det noe feil. For det mange som skriver at en sannsynlighet lik en eller annen mengde, og det ikke rett. Også en sånn sannsynlighet som det her, ikke lik denne karen. Dette lik et tall. Da kan vi alle sammen slå opp på side 21. Slår vi opp på side 21. Da slår vi opp på side 21 og tar konklusjonen.
Ved et gitt eksperiment E, med tilhørende utfallsrom omega, er det ikke nok å kjenne til sannsynligheten i hvert utfall. Man er også interessert i sannsynligheten for utfall av eksperiment I en delmengde av S. Delmengde S av utfallrom omega. Altså en delmengde består av flere enkelte utfall. For eksempel 6 av 36, sånn som vi så på I sted. Delmengde 6 stykk av 36. Og da spør jeg spørsmålet, bare tenker vi her nå. Kunne det stått 40 her, I stedet for 6? Ja eller nei? Kan det stå 40 her? Ja, men her kan det ikke stå 40. Fordi at vi har jo ikke mer enn 36 element, så det jo maksen. Så det største tallet vi kan få her, det hvis den der hadde vært 36, for da 36 på 36 1. Og det taket. Og det derfor at hvis noen kommer frem til å regne til, og så får de sannsynlighet som 2,3, forget it, da vet vi det feil. Da vet vi at det feil, da har ikke noe med sannsynlighet å gjøre. Så det skjønner vi her nå, at det går ikke an å ha flere utfall enn det som I verdensbildet, og det maksen vi kan ha 36. Hva det minste vi kan ha? 1, ja, I tilfellet her nå. Så det skjer minst et eller annet utfall, så det betyr at I tilfellet her så det ikke 0 da. Greit. Konklusjon. Delmengde. Nå skriver vi opp bare det som står der, så nå trenger dere ikke å skrive av. Nå skriver jeg bare den der. Delmengde S. Og bruker store bokstaver for mengde da, stort sett. Og så skriver jeg kort versjon bare omega. Og så skriver jeg sånn. Dette flere enkeltutfall. Og denne her må oppfylle noen fundamentale setninger. Og den, I tillegg må sannsynlighetsmodell. Og nå må vi lage en modell som beskriver dette her. Og da ser vi her, I tillegg må sannsynlighetsmodellen da, oppfylle fundamentale egenskaper. Må oppfylle. Oppfylle. Fundamentale fund skriver bare da egenskaper. Så det vi skal gjøre nå, da vil jeg bare ta og definere veldig kort hva matematisk hva en begivenhet kan alle sammen slå på side 22. Så det dere kan gjøre til enhver tid, så bare følg med på kompendiet der I på prosjektoren til enhver tid. For jeg kommer ikke til å gjøre noe annet enn å følge kompendiet. Strikt. Begivenhet. En begivenhet S en mulig delmengde av omega, og da vi vil illustrere det med et Venn-diagram, sånn som dette. Og da ser du at S-en må ligge innenfor. Det greia. Hele verdensrommet vårt en sånn firkant, og det jeg gjør nå ikke var, sånn som det I fotball, at du må se på video, for å se om det var straff eller ikke. Dette her hele verdensbildet vårt, omega. Greit. Da, alle sammen, skal vi slå opp og definere sannsynlighetsmodellen. Alle slår opp på side 23. Skal vi gjøre først følgende ting. Først skal vi definere sannsynlighetsmodellen. Og så som en konsekvens av den definisjonen. For definisjonen trenger ikke å bevises. Det bare noe med en sannsynlighetsmodell, så mener vi bam, bam. Og så kommer det ganske snart. På samme måte som at vi bestemmer oss for hva vi ønsker å definere som delmengde, da står det bare definisjon kolon, og så kommer det hva vi mener med delmengde, S. Per definisjon. Det trenger ikke å bevises. Men det vi ser da her nå, at når vi har gjort den definisjonen her, deretter, så får den definisjonen en del konsekvenser. Og da får det, I dette tilfellet, tror jeg det 5 eller 6 fundamentale læresetninger som en konsekvens av definisjonen, og dem må bevises. Deretter, som en konsekvens,
Det här står inte direkt i boken, men det tänker jag skriva av detta här för att vi ska ju faktiskt göra det efterpå. Man är bara se vad vi ska göra något som i princip. Först så definierar vi sannolikhetsmodell. Därefter, som en konsekvens av definitionen, så får vi fem, tror jag det var, läresättningar. Så får vi flera läresättningar. Så får vi, tror det var fem, läresättningar. Är också vet vad läresättning, ordet läresättning är på engelsk? Jag har hört vad ordet läresättning är på engelsk. Ett teorem kallas det. Det är läresättning. Och så droppar vi ofta lära och skriver bara i sättning.